Slutt å dvele, nå er det tid for saft og svele. En vakker rose og en tulipan, Bjørn og Jan. Vi er her. Svensen og Bjabbe, den neste timen din skal bli knapp. Med alskens skytprat om gaming, samfunn og mat. Jævlig mye lyd. Ta si noe, Svensen. Heisan! Der er vi med. Da skal vi bare få trynet vårt på skjermen. Ja. Det er jo lettere sagt enn gjort. Ja. Skal det ikke være sånn visible ting her? Der, vet du. Sånn, og så må jeg gjøre sånn. Og da... Da er det bare å slutte å dvele og ønske hjertelig velkommen til Saft og Svele. Hei. Med Bjørn og med Svensen. Sånn. Eller Bjørn Magnus Mitte og Jan-Martin Svensen, da, som vi også har sagt. Ja. How's it going? Jo. That's where it's going? Ja, det går ikke så galt. Nei. It's rustling and it's tussling, you know. That is very nice, you know. Yes, you know. Nei, bare prat. Skulle si jeg hadde en... Kan starte med å si at jeg hadde en ganske hoselig... lunch-date med min mor i går på Kuben sentrum i Hønefoss. Kuben sentrum i senteret? Ja, da spiste vi rundstykket på pastakaféen, og så nøt vi en soft-is med sjokoladestressel etterpå. Superass, ja. Det var bra. Det tror jeg på. For sånn at det har ikke skjedd noe denne uken. Nei. Ikke noe begivenheter, ikke noe... Nei. Ikke noe folk du har møtt, ikke noe tær som har blitt slått. Jo, faktisk. Det ser nesten ut som at den tåa ved siden av stortåa mi har et brennmerke på seg. Men jeg aner ikke hvordan det har skjedd. Nei, du har vel slått den da. Ja, tatt av meg sokken fort, kanskje. Da er du nok så maskinell, hvis jeg får lov til å si det, på å ta av sokken. Nei, men man får jo av og til blåmerker rundt omkring på kroppen, så man ikke vet hvor det kommer fra. Stimmy. Hvorfor ikke brandmerker? Nei. Hvorfor ikke tå? Hvorfor ikke tå? Ja. De da, sør. Har de hatt en begivenhetsrik... week? 130-140-ish timer. Ja, ja, nei, for så vidt. Jeg har jo startet dette nye morgenprosjektet mitt. En ny podcast kalt Morgenstund er tull i grunn. Ja. Som jeg spiller inn hver morgen, i hvert fall nå i fire dager. Klokken 7:30 om morgenen. Ja. Det første jeg tenkte når jeg så det var, dette kommer til å angre på. Det var det første jeg tenkte når jeg så det. Ja, jeg angrer hver morgen også. For så vidt. Ja. Men nå har det bank i bordet. Gått bra så langt. Seikt, ja. Alle dager så har jeg kanskje gått og lagt meg ned på en halvtime etterpå. Skal sies. Det gjorde jeg ikke i dag. Mm. Men jeg sovna hardt etter middagen. Ja. Og tok en god gammel ettermiddags. Yes. Som jeg da skal prøve å unngå. And speaking of which, hva var det til middag? Du vet hva, det er jo en ting jeg også må ta opp. Ja. Faktisk, angående middagen i dag. Ja. Ja, for jeg har jo lenge fronta en kampanje mot Domino's. Da de har sluttet å levere. Ja. Og så skulle jeg bare for mor og skyld sjekke i dag. Ja. Og nå kunne jeg få. Nå kunne du få. Nå kunne jeg få, ja. Faen. Ja, bytta litt mikkaren plass. Jeg har ikke helt ventet meg til hvor jeg skal ha den. Nei, det er greit. Så i dag spiste jeg rett og slett Domino's. Ja, og det knula i kjeftament, eller? Ja, det var godt, det. Ja. Jeg koset meg. Ja, så bra. Kjøpte laget din egen. Ah, nice. Som jeg alltid ender opp med ofte å gjøre på pizza. Fordi det er få steder som har, og jeg skulle ikke tro at det var, at jeg er så sær i matveien, at jeg synes da, og dette er nevnt før, en eller annen form for kjøtt, enten kjøtta eller biffstrimler, og rett og slett løk og champignon. Skulle ikke tro det var
Det er masse pizzaer med kjøtt. Det er masse pizzaer med løk. Det er masse pizzaer med champignon. Men det er sjeldent det sammen. Ja. Det er rart. Ja. Det ikke bare du som vil ha en litt rar kombo, da. Jeg føler vel kanskje løk og champignon jo kanskje noe av den norskeste komboen du kan få. Æsj! Jeg veldig glad i kjøtt og løk. Det synes jeg veldig godt. Men jeg synes ikke den der hermetiske champignongen har noe sted på et matfat å gjøre, generelt. Jo, for der skal jeg innrømme at det rar. Jeg synes ofte at sånn dårlig hermetisk champignong hakket bedre enn fersk. Nei, fy faen. I hvert fall når det hadde Jørgen hørt deg nå, så hadde han skriket i grava. Han ikke dem, men. Men hadde den vært det, si? Ja. Ja. Nei, men det vi får ha lov, Bjørn, ja, vi må, Magnolius Midthaug, til å ha noen rare sånne... Men det også litt rart, fordi når jeg skal kjøpe meg champignon, så kjøper jeg alltid fersk, fordi jeg synes, av en eller annen merkegrunn, den litt ekkel. Den vokser champignongen. Men jeg synes den likevel god. Så hvis jeg får den servert, så jeg nesten mer glad i den enn fersk. Men jeg kjøper alltid fersk selv. Ok, ja. Det der hører jeg noen sånn halvveis psykosetendenser ut og... Ja. Så det litt sånn, litt tullete. Ja. Neida, men skal du absolutt få lov til. Ja, jo, takk. Jeg personlig selv blir... Bare jeg kjenner liksom den eimen av det der, den laka som i sånn champignon-boks, så kjenner jeg at bare ved å prate om det nå, så har jeg det her. En sånn klump jeg bare må svelge unna, eller så kan det en jeg gulper. Ja, nei, du skal få lov til det, altså. Takk. Hver sin smak, hver sin bak, som liker å si. Delt i to ofte brun. Ja. Neida. Men sopp må man ha. Hva det beste du har spist på boks? Oi, godt spørsmål. Beste jeg har spist på boks? Og hva det verste du har spist på boks? Ja, takk begge deler. Det verste på boks helt klart reker. Fordi... Finns det på boks? Ja, jeg kaller det... Nå mener jeg hermetikk, ikke... Ja, ok, ikke... Ikke reker og lake på bøtte, for det ganske sånn... Ja, ok. På boks. Ja. Det et godt spørsmål, faktisk. Alt fra hermetisk tomat til snurring, liksom. Hva best, og hva verst? Ja, du, det var faen meg et godt spørsmål. Takk skal du ha. Ja, jævlig god. Det beste, jeg mener å huske, og nå arresterer meg gjerne siden, at hermetiske pærer har en helt sånn særegen og jævlig god smak. Etter å ligge i den der saltlaken, nei, sukkerlaken og dykket der. Saltlaken, hermetiske pærer i saltlaken. Ja. Nei, jeg har jo vært en sånn kjent fruktcocktail frotser. Mm. Og da liker jeg å kjøpe bare den der fruktcocktailboksen, og så kjøper jeg hermetiserte pærer, og hermetiserte sånn, jeg tror det mandariner, eller noe sånt på siden. Ja. Og så slenger alt dette i en helvete, og slenger på bittelitt sånn piano-vaniljesaus. Mm. Godt, ja. Godt. Men jeg mener, jeg husker selv at de pærene, de smaker godt, og har en veldig sånn fin og fast konsistens. Ja. De detter ikke fra hverandre i grøt, bare du rører litt i bollen, liksom. Nei, jeg skal også gi deg tips til sånn der fruktcocktail. Du kan ikke gjøre det, ja. Eller fruktsalat. Ikke gjør noe nytt. Men, eller jeg håper ikke endre på det du allerede har gjort, men legg til et steg til. Ja. Og det finhakket sjokolade. Oi. Gjør seg... Gjør det til en hel aften, sier jeg. Ja, rett og slett. Gjør det satan så godt. Åh, nå kjente jeg diabetesen begynte å slå inn i siden på meg her. Den fikk jeg løs på. Men jeg prøver å tenke på noe hermetisk som smaker helt jævlig. Ja, der må jo jeg si da. Til din foragelse, at for meg så nok hermetisk champignon noe av det verre. Ja. Men jeg tror kanskje noe av det beste for meg faktisk ertekjøtt og flesk. Ja. Kokat og potette ved siden av det, og ha det i en bolle eller tallerken. Det vel nesten som å si at jeg liker veldig godt snurringer, da. For det også vel noe sånn ertekjøtt og flesk opplegg.
Ja, det bare litt mer grovt. Det det, og turistproviant. Turistproviant, ja. Som så vakkert heter. Hva skal vi kalle det? Skal vi kalle det noe retten da? Nei, turistproviant. Nei, vet du hva? Jeg trekker tilbake. Min favoritt hermetikk, det faktisk spam. Spam, altså? Ja. Ren spam? Spam. Jeg skulle til å si Monty Python, spam. Ja. Fordi det smak... Jeg vet ikke om jeg smakte ren spam. Altså, de fleste spør liksom, det liksom som piknikskinke? Fordi det synes jeg ekkelt igjen. Ja. Det som om, altså, du får jo ikke første grad kjøtt på boks. Det skjer jo ikke. Nei. Men det har en veldig sånn tjukk og fin konsistens, så hvis du liksom bare kutter det opp og steiker det, så det som om du spiser noe flesk eller noe sånt der. Ja. Og det det smaker også. Det smaker annenrangs bacon. Bare at det en sånn meatloaf da, på en måte. Ja. Det jævlig godt på brød. Ja, det helt vilt. Tviler jeg ikke på. Piknikskinke, også et ord jeg ikke har hørt på lenge. Det Nei. Vi brukte alltid penis Niklas skinke til sånn du vet sånn pasta til Parma, sånn ostesaus pasta. Ja. Du får vel kjøpt det av halvfabrikat greier også. Da bare kutta han opp det og slang det inn i sammen også. Det var ganske ordentlig. Ja. Jeg minner meg at jeg liker piknikskinke, men det ser ekstremt udelikat ut. Jeg klarer ikke sånn aspik. Nei. Og sånn sjelegreier. Det noe med den konsistensen. Det kunne vært lagd av heroin, falt jeg for all I care. Men akkurat den der litt sånn wobbly sjeleteksturen som smelter i kjeften, jeg klarer ikke den, altså. Nei. Men det reine kjøttet jo relativt ok. Ja, jeg kan nok hende. Jeg hadde nok ikke spist en skive aspik. Det hadde jeg ikke. Sånn kabaret og sånn, det ikke helt meg. Nei, jeg har jo ikke smakt kabaret på mange år. Min mamma pleide å lage kabaret. Ja. Also my mother, altså. Yes. my mother, mom. Og jeg husker jeg ikke likte det i det hele tatt. Og nå har Sviger bestemor, de vil også lage det til jul. Uff da. Det og et eller annet sånt der, for hun svensk, et eller annet. Jönssons delikatesse eller något som är en sån sillesalat som ser helt jävligt ut. Ja. Så jag har du måste tacka pent nej till både Jönsson och till kabaret. Så jag vurderar väl kanske att smaka på nävla kabaret igen för det är så länge sedan. Men jag känner bara kabaret, det är en sån ting som man lagde före för man inte visste bättre. Skönner. Ja. At skal du lage en form for pudding eller noe sånt, så trenger du ikke den aspikken. For den var vel mer en sånn der sånn preservative, må på si. Ja, altså hele kabaret vel sånn der 60-talls greie når du skulle prøve alt mulig nytt og fancy, bare for å prøve nye og fancy ting. Ja, og hva var det for noe? Det var liksom 90% aspik, og så var det da kokte erter, bløtkokte egg, kanskje noen reker. Ja. Sånn Fa i svarte faen, jo det du egentlig tenker når du ser det i dag. Vi har et eller annet sted, så har jeg en kokebok jeg fant på Loppmarked, som sånn der nymotens mat laget en gang på 60-70-tallet. og det kunne jo stått sånn disclaimer foran på boka. Ups, for denne boka trenger du minst 20 tonn med gelatin, liksom, fordi det var ja. Alt liksom pakket inn i aspik, og skal se flott ut, sier jeg i verdens største gåsøgne. For det ser jo ut som noen har kømmet og kastet opp igjen. Så den eneste grunnen til hvorfor det ser flott ut i køm-connotation så her, jo at alt liksom laget i en form. Det holder en form. Den der, den typiske, den som det høl i midten, du vet, og så det sånn bue rundt, den klassiske geléformen, den er jo fin. Det jo en delikat form. Men er ikke fin når den full av aspekt. Nei, og ikke når du bare ser sånn, oppe i hjørnet der så det noe, det en liten gulrotbit med en liten bit ert, og så ned der så det to reker som prøver å ha seg sammen, og så her det noe egg som har for lengst dette fra hverandre. Det jo, jeg kjenner nesten, den kåtheten for frukkoktel i stad, den har nå blitt erstattet med kvalme for aspik. Ja, finnes kabaret på hermetikk, for da sier jeg at det det jævligste. Oi,
fiskekabaret på boks. Fy faen. Hva en ting på boks som helt ok? Ja. Hva en ting på boks som helt ok? Ja. Som du synes sånn jævlig godt når du får det servert, men det sjeldent du gidder å lage det selv. Ja, da kan jeg vel nesten si hermetisk tomat. Ja. Fordi han, naboen her, han Jørgen, han jo veldig glad I å lage diverse supper og gryter, og da bruker han hermetisk tomat som base I mange av de. Og det blir jo helt vederstyggelig godt. Ja. Men det bare, åh, det så mye jobb. Ja. Ja, jeg veldig glad I hermetisk tomat. Jeg sier joikakaker, ja. Ja, ja, ja. For det egentlig jævlig godt, men det sjeldent jeg gidder å lage det. For det ikke så godt. Jeg tror jeg har kjøpt 3 bokser I løpet av et par år. Ja, noe sånt nå på meg også. Og det jævlig godt når du først gjør det. Hvis du liksom kjøper en sand den der, kjøper en pakke med skiva brynost, ja, ja, kanskje det litt tyttebær, og så enten litt fløte, rømme eller noe sånt. Mm. Mm-hmm. Og så da bare enten rene potita, eller pasta eller ris for den saks skyld. Det de sånn som humor blir glad I å få I munnen, ja, sjø. Ja. Som, akkurat som en far. Som en far. Å ja. har du spilt noe siden sist da? Annet enn Aspik og Ruslebiffen The Game? Nei, det har vært lite. Det har gått til Divinity og Fallout igjen. Ja. Ja. Fallout igjen? Eller Fallout? Ja, Fallout 4. Ja. Ja, for du var på Fallout 4 du, ja. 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 Du, korrekt. Hva tanken om Fallout 4 nå etter... Nå begynner vi å legge inn, ja. Neida. Jeg skulle ikke si, det skjer når vi alt-tabber. Ja. Kanskje vi bare må drite I det. Ja, jeg ikke alt-tabber. Nei, det gjorde du det en gang. Det skulle jeg kanskje ikke gjort. Nei. Hva jeg synes om Fallout 4? Ja, jeg vet hva du synes, men du har gått litt opp og ned. Og noen som har spilt det mer igjen. Har jeg gått opp og ned? Ja. Ja. Du har tatt tilbake at det var så... Først var det veldig bra, så har du tatt det litt ned igjen. Nei, altså, jeg synes det kjempebra, men jeg forstår hva folk kritiserer det for. Jeg forstår det absolutt, men jeg har en veldig grindet personlighet, så det går veldig fint. Ja, ok, sånn var det. Så nå spiller jeg gjennom Far Harbor DLC og koser meg med det. Ja, trivelig. One fanatic child of Atom at a time. Nice. Ja, du da? Ja... Sa han og slurpet? Nei, jeg har spilt litt mer Rocket League. Ja, det har jeg sett. Som nå har blitt mitt nye sånn der, nå har jeg 10 minutter I spill. Da ta et res. Ja, og passer egentlig veldig fint til det. Ellers så har jeg spilt Mega Man 1 og 2. Ja, det har jeg jo sett. For jeg hadde lyst til å spille Mega Man 1, og da kjøpte jeg den der, selv om jeg har den på Playstation, så kjøpte jeg den der Legacy Collection på PC. Like så godt. Høg på han, da! Høg på han, så da blir det nok mye megavann på meg fremover. I hvert fall den gamle sex-teologien, eller hva det enn faen det heter. Ja. Unnskyld. Oi, det var sexy. Jo, takk. Ellers så har jeg spilt noe annet, da. Jeg tror egentlig ikke det. Jeg vil gjerne ha noe nytt å spille. Jeg mangler litt nytt. Jeg kjøpte meg Xbox Game Pass. På PC, okay. Fordi det koster 40 kroner I måneden. Oi, det ikke så gærent. Men det har enda ikke vært noen som liksom har, det vil jeg spille. Det ikke noen som har fenget din trutmen. Nei, selv om det mange spillere har lyst til å spille, så har jeg liksom ikke helt fått den der, til å komme I gang og spille det på en måte. Hvis det ikke har mening. Ja, nei, jeg skjønner absolutt. Jeg jo har sett mange sånne spill på salg også, som jeg har tenkt sånn, oi, faen skulle hun ikke kjøpt da, men så... Hadde jeg kjøpt det, så hadde jeg sikkert ikke gitt å spille det med en gang. Nei. Det blant annet der Hellblade, det jo da på Game Pass, det har jo alle jeg vet om som har spilt det, har sagt at det veldig bra. Hellblade Sensua, eller hva faen det for noe? Ja. Ja. Har jeg enda ikke hørt noen si noe... Det har sånn mixed reviews, men jeg har til gode å høre noen jeg kjenner si det spillet var ikke verdt å spille. Så det sånn spillet... Ja, nei, jeg skal ikke dra det så langt, men jeg klarte ikke combaten I det spillet. Nei, ok. Som var noe skikkelig dritt. Men det jo så pent, og det interessant å utforske. Absolutt. Ja.
Men det og det vel også kanskje et av de mest nitriste spillene jeg spilte på liv. Det det. Det jo sånn, du må se på, du må se på Care Bears eller noe sånt etterpå for å få, få opp stemningen igjen. Litt eye bleach. Eye bleach, ja. Eye bleach for the soul. Ja, det trengs av og til. Det gjør det, ja. Det gjør det. Nei, men ellers har det ikke skjedd så mye sånn spennende ting, egentlig. Jeg prøver å tenke. Svaret er vel nei. Du har blitt veldig, veldig aktiv på streamfronten, da. Det har du jo, sånn generelt. Ja, det har jo blitt noe ekstra med grunnet denne morgentuten. Ja. Eller da, morgenstunden er tullig grunn, som jeg har... Morgentuten har gull i spruten. Ja. Rett og slett. Ja. Der har det jo blitt litt mer aktivitet. Ja. Så vi får se hvor lenge det holder. Time vil, et cetera. Time vil show. Jeg prøver jo å ta litt nyheter og litt sånne ting, og det er jo... Jeg vet ikke hvor godt det holder om... til gjenhørsverdien. Ikke at jeg snakker veldig mye om nyheter, men det er jo likevel da dagsaktuelt. Ja. De to siste dagene har også kjørt værmeldinga. Sånn, bare for å få den der morgenshow-følelsen. Den muligens jeg må gi meg med. For det sånn, hvis du hører på... hvis du skal oppdage den podcasten da, i september. Du gir vel bra faen om du ikke gjør det til noe skikkelig tullete teit nå, liksom, så gir du vel strengt talt faen i hvordan været var den 20. juni. Ja. Men fint vær i dag da, skal sies. Ja. Det er litt varmt, det er litt varmt. Kan du ikke gjøre sånn? Du bare, ja, vær i dag, det, så bare stikker du hodet av vinduet. Ah! Nei, det er ok. Ja. Jeg glemte faen meg kokken i dag også. Kokken, sier du? Ja, jeg har hatt med fast kokk, Harry Kasseroller, ja, jøss. Harry Kasseroller. Fantastisk. Som da har laget cereals. Han laget cereals, da? Ja, i oppskriften på cereals. Det er veldig uhøytidlig og flott. Skal vi... du tak melk og tak cereals, bom. Ja. Det er vel egentlig det. Eller du tar vel cereals og så mjelk for å være ja, for å kan være... Kan vi ta den debatten, Bjørn? Ja. Vi er vel begge inneforstått om at skal du spise frokostblanding, uansett om det cornflakes eller havregrøt, liksom, eller havregryn, så skal du skal ikke oversvømme hele bollen. Nei. Så at det liksom alt det drukner og blir soggy. Sånn. Men er du en som heller opp i frokostblandingen og så heller på melk? Eller er du en sånn sjuking som heller melk i bolla og så litt etter litt med frokostblanding? Jeg ser jo her at du tydeligvis er åpen for debatt og ser begge sider. Men ja, jeg er som deg, ja, normalen. Jeg har frokostblandingen i først, ja. Ja, og så heller da sånn. Nok til din egen glede, smål på å si. Ja. Ja. Men jeg etterfyller jo da, når jeg spiser, så spiser jeg på en måte opp frokostblandingen først, og så tar jeg porsjon nummer to, da heller jeg opp i melka. Ok, ja. Nei, jeg er gløtten, det er sånn. Jeg heller opp i så mye frokostblandingen at det nesten når toppen, liksom. Nå har ikke vi de bollene der, men... du vet. Ja. Og så heller jeg opp i melk til jeg sånn, så vidt kan se det fra toppen av. Ja. Og så spiser jeg opp det, og så heller jeg med melka, og så er jeg fornøyd. Ja. Men ja, nei, din kan jeg gå med på. For jeg har sett en sånn der kverulasjon gå nå, på om hva er riktig å gjøre av de to. Ja. Og jo da, hvis du bare heller melk opp i en bolle, og så heller du liksom til bare topplaget har sånn flytende frokostblanding på seg, så vil det jo alltid være sprøret. Ja, det er sant. Du får jo det i deg sikkert på 2-3 skjer da, så, men virkelig. Det er vel de samme folka som har vann først i glasset, og så saft. Ja, Rune. Han driver med sånt? Ikke Enur, men nei, okay. Rune Andresen der altså. Du tar feil. Ja, det gjør du.
Det er derfor du heller opp I vannet etter safta, fordi da skjer det her, at den blir blandet ut. Ja. Ikke at du må så da drive, du skal jo helst røre etter du har gjort sånn. Ja. Og det trenger du ikke når du heller opp I vannet, for det rører for deg. Det så sant. Faen altså. Folk. Og fanteri. Ja. La oss ta 5 sekunder stillhet for folk som dumme nok til å ha I safta etterpå. Fem minutter stillhet over der. Yes! Har du noe mer på hjertet, eller skal vi bare skyte I gang? Ja, da kan vi jo bare ta først sjokolademjelk. Mjelk først, eller pulver eller mjelk først. Ja, hva gjør jeg for noe? Altså, jeg rører jo uansett. Ja, for det vet jeg. Der føler jeg... Jeg tar alltid pulver først. Ja, jeg tror jeg gjør det samme selv, skjønner du. Men der føler jeg mjelk først litt greit, fordi du må uansett røre. Du skal jo røre. Det liksom hensikten å blande ut, så... Men jeg tror jeg tar det først, ja. Tar liksom en god spisje eller whatever av Nesquik, og så slenger opp I melka, og så rører. Ja. Ja. Enig igjen der også. Enig igjen, enig igjen. Ja. Yes, Unnskyld. Oi, sånn. Har du hørt? Da går vi på herremenn, eller? Gjør det, da. Ja, vi kan jo starte med et dilemma, da. Ja. Fra Matsbe. Lyder som følger. Jeg skal bare samtidig sjekke om jeg har fått inn noen spørsmål på Facebook. For det har vært litt dårlig å sjekke på. Ja. Men jo, han spør egentlig greit. Dilemma, du slipper å gå når du skal bevege deg. Du svever rett over bakken. Eller du kan teleportere deg hvor som helst innenfor 1 kilometers radius. Så har han satt en limit på det til 2 ganger per dag. Ja, ok, greit. Det så jeg et plotthold at du liksom teleporter den kilometer da, så bare rinse repeat til du det du er. Ja. Sveving hørte seg litt deilig ut allikevel, da. Ja. For det jo sånn som at dette blir du ikke sliten av, men det går like fort. Nei. Men jeg føler at teleportering mer nyttig. 1 kilometer, da. 2, da, maksimum I løpet av en dag. Ja. Du kunne blitt innbrudstyv. Det kunne du. Å, nei. Nå, tabaker. Gjorde ikke du eller, tror jeg? Nei. Nei. Faen. Du kunne jo det. Det går alltid til dette først, merket. Ja. Til egen vinning. At hvor jævlig classy tjuv kunne vært. Men altså, hvis en kan time det ned, på en måte, at liksom... At du ser på kartet som oppe og sier, vet at, ah, ok, 750,3 meter, da havner jeg ved kassa, rett ved siden av kassa, I hennes Maurits på kuben. Ja. Ja. At det da stjæl tilbake igjen. En annen ting jeg tenker på, nå vet jeg ikke hvor, ja, altså, for jeg tror begge deler at du slipper å gå når du beveger deg, du svever over bakkenivå, det tror jeg en bit, Og så at du kan teleportere 1 kilometer eller en annen. Det ikke sånn for å slippe å gå begge deler. Nei. Men det menn og kvinner, det sjeldent problemet mitt når jeg skal gå et sted, selve gangen. Det heller det at det tar tid. Ja. Og den sparer jeg på teleportering. Det gjør det, absolutt. Og såpass dårlig form som jeg i utgangspunktet, så føler jeg at det å ta fra meg gange, uansett, det blir fatalt. Det blir fatalt, ja. Ja. For du trener jo sikkert ikke ved å levitere. Nei. Nei. Nei, greit, jeg konvinst bare av det, skal jeg være ærlig. Ja. At det lever, det blir liksom det som hovedmosjonen, så vi forteller på det, Bjørn. Ja, vi gjør det. Ja. Vi hadde fått en på Facebook fra Hans Petter. Hei, Hans Petter. Som har skrevet for kjæringa. Vært blind, døv og stum et helt år. Eller blitt kjærlig kilt I rasshølet med brennersle 2 ganger I uka resten av livet. Kjærlig kilt, da, ja. Altså...
ikke ha sanser et år. Ja, mer eller mindre. Ja. Eller... To ganger I uka, sa du? Ja, resten av livet. I resten av livet også, ja. Nei, men vet du hva? Tror du ikke at du hadde klart å bli vant til det også? Jo, det tror jeg, for jeg tror det der... hva skal man si? Det året? Ja, den eksistielle krisa man har det året. Ja. Det tror jeg hadde blitt for mye. Ja, du hadde jo aldri klart å glemme det. Og Nei. Du hadde jo aldri sett tilbake på det med noen som helst iver. Nei. Så jeg tror vi får heller preppe rasshølet vårt til å bli immun mot den gifta da, som I Brennesle. Ja. Og så tenker jeg, det er litt sånn... det er jo litt sånn... Det jeg tenker, hvis du da blir kjipt med Brennesle, og så I stedet for å klø, så kan du gå og drite. Så får du den litt tilfredsstillelsen av å klø tilbake mens du driter. Ja. Kanskje. Jeg sier, ja. Ikke, jeg sier ikke dette som en 100% proof. Nei, men jeg skjønner hvor det går igjen. Ja. Så det er mulig, kan jeg funke. Oi. Det er bra på min side, I hvert fall. Ja, nei, det var bare jeg som tullet litt med Discord-vinduet. Åja, oh, det skal du få lov til. Det så sikkert rart ut på stream. Faen. Jeg har lyst til å skyte meg selv I kukken med hals. Med hals, faktisk. Hvordan gjør du det? Ja. Hvordan gjør du det? Nei, jeg aner ikke. Det blir... må være da at du har en kanon som så svær at den kan ta et halsstykke til et menneske, og så skyte den med kompressert luft eller noe sånt, så det da splatter noe til helvete utover hele meg. I kukken. Jeg har fått mer fra Martin her. Ja. Martin Pettersen. Hei Saft, hei Svele. Jeg har en del reklamekopper på jobben. Brandslukkemerke Hella Nord, som driver med biler. Oi! Vurk som selger verktøy. Du hipp, skal du få Bjørn. Bjørn og Motikon. Det absolutt. Så, da så kult. Så skal jeg sende deg mail etterpå, med litt sånn kontaktinfo og sånne ting. Hilsen Martin, broren til Per, som Bjørn har spilt I band med. Det hyggelig. Åja, oh, det kan du se. Jeg har på følelsen at jeg så han her om dagen. Altså Per, da. Ja. Men jeg ikke sikker på noe av han, så jeg sa ikke hei. Nei. Noe jeg sjeldent gjør når jeg ikke sikker på om folk riktige folk. Ja, jeg litt sånn selv. At, for alle har jo sett den reklamen, den der, åh, hei, hei! Du blir vinket til et kvinnfolk, liksom, og så kommer han duden bak deg, liksom, knuffer til deg, og så, hei, kjære! Mm. Da føler du deg passe sånn idiot, vil jeg tro da. Jeg har ikke vært med på den enda, men... Jeg har gjort det en gang, det var ikke noe, jeg håper å si, noe kjæring som vinket. Det var en fyr I butikk. Ja. En eller annen butikk, om det var en plateforretning eller spillforretning, det husker jeg ikke helt. Men når jeg kom inn, så var han da veldig... Hei, hei! Og var jeg da... Hei, hei! Hei, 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 og tilbake. Og så var det da en fyr bak meg, som han kjente. Selvfølgelig. Jeg føler det får være lov. Ja, absolutt. Det bare sånn. For det jo det, når det skjer med deg, jeg tror det har skjedd et par andre ganger også, så har nok jeg tenkt mer over det enn personen I kassa. Ja, det tror jeg nok. Fordi jeg tror jeg, eller den personen som sa hei, for jeg tror jeg aldri har vært sånn, hei, hei, jeg tror jeg har vært sånn, hei, litt, ja, ja. Sånn, litt sånn spørrende sånn. Hallo, ja. Ja, trivelig dette. Ja, trivelig dette. Ja, god service til å være her da. Hva var den utsagnet ditt som jeg ble så glad I? Som var veldig basic, men det bare fortalte alt. Nei nå, var det det? Ja, det var ikke det. Nei nå. Jeg prøver å finne det, men jeg klarer ikke. Jeg tror det var nei nå. At det var så enkelt. Nei nå. det var nå. Nå. Nei, dette, bare. Nei, dette. Nei, dette. Trenger ikke noe mer. Nei, dette. Ja, det fin. Så da, hvis det skjer noe sånn uventet hyggelig nå, så det sånn, hva det du sa for noe? Dette var hyggelig, var det? Ja. Dette. Da, ok, nei, dette, det kan være positivt og negativt. Det I tonefallet. Ja. Nei, dette. Ja, eller? Nei, dette. Nei, dette. Språket, altså. Det bra. Det Nå, vi utvikler språket. Ja. Nei, dette. Tut.
Og kuk. Kuk, ja. Sad, fra min side. Ja. Ja. Eller fra... Jeg tror sad er ha det bare, fra meg. Så tror jeg bare... Tror jeg sad bare ha det. Fra sad og fra kukken? Ja, boka av Bjørn Malen Smitte og Jan Martin Svensen. Ja. 30 sider. Jeg har lyst til å skrive bok. Jeg bare aner ikke hva den skal handle om. Jeg har en idé. Ja. Som skal hete Forfall eller noe sånt nå. Som da er min historie på BE. Den skal hete Fra BE til NAV, en historie fra A til F. Som skulle vært en sånn... Som da skulle handle om en ung og lovende student, og så gikk alt til helvete på slutten. Har du ikke gjort det da, så det blir jo litt fiction, må det jo være. Men, du var ikke en av gullfuglene som gikk direkte fra skole til jobb? Nei, det var jeg ikke. Det kommer. Det, ja, hvis ikke så kommer jeg, for det blir mye fritid, sier. Vi får ta en mail fra Helena Theodorsen. Er det sant, Helena? Dette tror jeg vi har svart på en gang før, men det såpass lenge siden, at jeg bare sjekker om vi har endret oss. Gjør det. Hvis dere hadde hatt ubegrenset med penger og flinke folk, og bare skulle bruke til å lage et drømmespill, hva hadde dere så vært? For min del ville det vært en survival dyresimulator, det kan være mange forskjellige dyr i miljøet, men realistisk grafikk og alt annet som følger med. Ikke alltid andre billige pisse, unnskyld, som finnes der ute. Dette har vi svart på før, ja. Absolutt. Det har vi. Og jeg stiller fortsatt sammen på det samme spillet. Ja. Og det, svaret mitt den gang var det som er nå, det er at om ikke et MMORPG, i hvert fall noe sånn RPG, enten tredje person, første person, det vet jeg ikke, men litt sånn fantasifullt i moderne setting i Norge. Ja. Med draugen og nøkken og alt det der. At alt dette eksisterer, men ikke i en sånn secret world måte da. Ja. Nei. Skyrim i Norge, bare ikke Skyrim. Skyrim i Norge, bare mer sky og mindre rim. Jaha, gym. Gym. Ja, du da? Ja, nei, jeg holder meg fortsatt på et sånt der ting. Ja, kult. Et rollespill, der, et MMORPG der du kan ta over litt mer, og du får quest, quest, litt moderne rollespill hadde vært gøy. Ja. Det som er gøy, jeg må bare si det nå, for jeg har tenkt å starte en ny spalte i dag. Ja. Som heter, faktisk litt inspirert av det spørsmålet der. Ja. Som heter Throwback Thursday. Throwback Thursday. Okay. Hvor vi svarer på gamle mail igjen. Ja. Så jeg bladet meg tilbake. Saft og svele resirkulerer gammel content. Og... Den andre mailen vi fikk. Oi! Den andre mailen vi fikk. Ja, det handlet om det, fordi vi stilte spørsmålene. Sånn var det, ja. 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 Okay. Så det var et jævlig... Ja, vi stilte spørsmål før. Det gjorde vi. Ja. Ja, det var forstått en... Kanskje? Det var forstått en god ting. Ja. Kanskje vi skulle starte med det igjen? Kanskje vi skulle det? Ja. Og stilt spørsmål. Gi en liten task til neste gang, små på seg, og så vi slipper... Se om det er noe audience participation. Ja. Utenom det de har på hjertet, mener jeg, for det har alle. Ja. Vi kan jo svare på en mail fra... fra da? Fra 2016. Ja, kjør på. Nå plukker jeg selvfølgelig ut de mailene som er dummest å svare på i 2016. Ja, ja, ja. Det er Iver som stiller, ikke et dumt spørsmål for 2016, men et dumt spørsmål for 2019. Ja. Heisan, Saften og deres velen. Skal noen av dere spille Overwatch når jeg kommer? Eller har prøvd beta? Ja, det ble vel ganske iherdig spilling i en liten periode. Ja. Du spilte vel ganske mye? Spilte en del, ja. Ja, men så akkurat som med Hearthstone for følelsen av, så ble det mindre og mindre. Ja. Det er egentlig sant. Så var det. Her har vi et spørsmål vi kan se om vi endrer mening på. Ja. Jeg tror jeg husker hva jeg svarte forrige gang. Ja. Det er Mr. Duden. Hei, sa Mr. Duden. Hvilket type brød synes dere er best? Oi.
Jeg tror forrige gang så svarte jeg jegerbrød eller juliusbrød, og jeg tror jeg kanskje svarer, jeg tror kanskje jeg svarer det samme nå. Ja. Nei, jeg har egentlig ikke sånn jævlig prefix når det gjelder brød. Jeg hovedsakelig ganske glad I sånn polarbrød og sånn. Ja, det godt. For jeg så fæl til å kaste brød, fordi det blir for dårlig, for fort. Og der det greit å bare kjøpe en sånn 10-pakke med polarbrød, liksom, for da får jeg et inn opp. Ja. Men sånne små, ferske brød, kanskje gjerne litt grove, som har sånn enten solsikkefrø på seg eller noe sånt der. Mm. Det synes jeg deilig. Deilig. Sånn du får kjøpe til sånn... Ja, yeah, si at det sånn 20 centimeter svære da, på Kiwi, til en sånn 20 kroner, eller noe sånt. en god kukk med brød. Det, de synes jeg ganske ordentlig. Selv om det få ting for min del av nesten bare ren nostalgi, som bedre enn helt fersk kneip med tynn lag smør, og så ost og skinke. Bare så enkelt som det. Ja. Det synes jeg godt, altså. Jo! Jeg tror jeg husker hva jeg svarte selv. Yoghurtbrød. Ja, det godt. Det synes jeg veldig godt, for det holder seg liksom bløtt hele tiden. Da. Ja. Og så har det en litt sånn småsiklig smak I seg, og det... Det I munnen. Ja, det skikkelig... I munnen. Torstein spør, og nå vi tilbake til present day. Nå vi present... Så vi har avsluttet spalten Throwback Thursday. Ja. Veldig kort mail består av 5 ord. Hva deres største frykt? Ja, nei, jo fortsatt etter kopp for deg, eller har du fått en ny igjen? Altså, jeg vet, altså... Ja, men altså, det jo ikke sånn at jeg går rundt og engster meg for edderkopper. Nei, det sant. For jeg tenker kanskje at den største frykten, det må være noe som du kan være redd for når det ikke til stede også. Føler jeg kanskje. For sånn edderkopper jo, når du tenker på det, og når du ser det, så det skummelt. Ja. Men det jo ikke noe sånn at jeg sitter på bussen, og så plutselig bare, fy faen, tenk om det edderkopper. Hadde det ramlet en edderkopp nå, så det faen meg davet på meg, ass. Ja, ja. Nei, sånn det ikke. Det helt sant. Hva min største frykt, da? Altså, jeg kan jo si sånn, da, at jeg har jo... Jeg har jo en diagnose. Ja. Og det til tider lammende sosial angst. Ja. Så bare det å være ute I store mengder noen ganger kan være liksom nok for meg til å ikke gjøre det, rett og slett. Ja. Ja. Men det jo også noe jeg overlever, selv om det skaper ubehag, ja. Hvis du skjønner. Jeg ikke livredd, det bare det jeg skulle så gjerne ønske jeg slapp. Ja. Jeg vet ikke helt hva det skulle vært, for jeg har ikke klaustrofobi eller noe sånt. Hva med dem selv? Ja, jeg har tenkt litt. Jeg tror kanskje min største frykt å, hvis jeg får vite at jeg døende. Ah, sånn der du har aggressiv kreftsvulst på lillehjernen, eller et eller annet sånt. Ja. Ja. Jeg har på ingen måte lyst til å dø, men jeg tror jeg skulle klart å dø. Ja, ja. På en måte. Hvis en må dø, så må en dø. Sånn det bare. Men, jeg frykter på en måte ikke døden på den måten, for jeg tror at det slutt. Så du merker på en måte ikke notere. Nei. Og I moderne samfunn så det jo sånn at hvis du har uhelbredere kreft, da, at da får vise seg det at... Oi, du plutselig ble så dårlig. Hvorfor det? Jo, fordi du har svulst. Ja. Du har sikkert kun et par år igjen. Så det jo sånn nå med helse-Norge at de par årene, de skal gå ganske smertefritt hen. Ja. Du kommer ikke til å dø I smerter. Du sovner inn. Det garantert det som kommer til å skje. Men ja, nei, det vel kanskje det da, at hvis du hadde funnet ut nå at noen skulle dø, så det sånn, ja. Ja? Ja. Da var det med alle de tingene man kanskje skulle gjort med livet da. Nei, dette. Nei, dette, ass. så det tror jeg, men jeg tror kanskje det min største frykt. Og... Ja, hvis jeg kan være litt sånn sentimental blaut og litt sånn der puppy love motherfucker her nå, jo at jeg og James, eller trombonene, vi har jo pratet lenge om at, eller vi driver jo planlegger, heter det, litt hardere til verks, å få han over hit. Så vi kan bo sammen. Ja, det vel.
Ja, flytt inn, være par. Ja. Jeg tror vi faen meg må gifte oss opp på grunn av det green card opplegget, men det, den broa krysser vi når den tiden kommer. Ja. Ja, I hvert fall så, de har liksom fått vite da at kanskje jeg ikke rekker det før jeg dør, det hadde vært nitrist. Å fy faen. Ja. Å fy faen. Det er nesten så jeg blir lei meg bare å tenke på det. Her en ting jeg har lurt på. Ja, kjør på. Ikke nødvendigvis deg, generelt. Om ja. Meg og hvis det, for hvis det det situasjonen da. Ja. Du og James skal gifte dere. Ja. Og så får du dårlig nyheter av legen. Nå har du et år på deg. Ja. Så kunne vi jo sagt, vet du hva, nå setter jeg opp en GoFundMe, og så får vi gifte deg bort før du stryker med. Ja. Har man lyst til det? Jeg hadde takket ja til det hvis fortsatt trombona hadde hatt lyst. Ja. Fordi det hadde jo selvfølgelig vært sjelknusende å få liksom vite, da, nei, da tror jeg vi bare splitter her før det blir for involvert, smått på å si. Ja. Men som sagt, hvis han ville da gitt meg, sikkert da noen av de to fine store jeg hadde hatt I mitt liv, så Jeg kjenner ikke på følelsene, men jeg tenker på dem, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Alle de følelsene som hadde vært I svingen da, det hadde vært vanskelig. Men jeg tror jeg hadde takket ja. Jeg tror jeg hadde satt pris på det. Ja. Hvis folk hadde vært villige, og ikke minst trombone og de. Ja. Men da hadde det kanskje vel heller vært bedre for meg å dra dit. Ja, og stryke med Kanada. Ja, med at jeg drar han hit, liksom, og ja, han sånn, plutselig ja. Norge alene. Ja, det sant. Han kan knapt kløyve ord norsk, han klarer ice cream og tusen takk. Og så skal han liksom stå på egne bein I Norge, hvor ingen kjenner han, mer eller mindre. Nei, det hadde vært litt slemt, føler jeg. Den ser jeg. Med mindre de to siste årene hadde vært sånn, ja, nei, here is Bear, yes. Here is my partner in crime on the podcast, yes, you know. Here is... Jørgen, yes, the one you have enabled the addictions for all the candies you have in Canada, yes. Så ja. Ja. Ja, dette triste spørsmålet over til noe hyggeligere. Ja! Fra Mats V. igjen har han faen meg klart å snike seg inn to ganger I samme... Fy faen! I samme ved å sende inn, ved å sende inn løpet av podcasten. Ja! Så fikk han til det. Har muligheten til å ha heisan, skriver han. Sånn, ja. Muligheten til å ha et komplett family tree. Altså se alle forfedrene dine med portrett, med farger og yrker de hadde. Ja. Eller få et ekstra liv som Mario. Hvis du blir knivstukket en gang, lever du igjen. jeg føler det ene veier mye tyngre. Jeg tar familietre, ass. Gjør du det? Jeg gjør det. Fordi... jeg husker ikke helt matematikken bak det. Nei. Men du skal ikke veldig langt tilbake I tid før alle stammer fra alle. Jeg skulle ikke si før det blir innover. Ja, det, ja, men rett og slett. Nei, vet du hva? Bare på deg og meg, Bjørn, så jeg interessert. Fordi faen, vi har midtauslekt, begge to fra Ådalen, men vi ikke I slekt. Hvordan kan det ha seg? Det liksom en av de største mysteriene I mitt liv. Ja, det tror jeg vi kan klare å finne ut av, uten å gå for et ekstra liv. Er det forresten far din som jobber bort på her? Det stemmer, ja. Ja, da sier jeg hei til han nok som det kanskje jeg bare skulle dø. Ja, for han midt her, ikke sant? Ja, han driver også med slektsforskning. Faen! Ja, et lite opps. Når det gjelder min far og sånne ting. Ja! Hvis du spør et... Det blir kanskje litt annet med deg da, siden du bare tilfeldig fyr som kommer bort. ja! Men hvis jeg spør min far om noe sånt nå, et enkelt spørsmål, så sier jeg alltid, pappa, jeg lurer på en ting angående slekta. Svar ja eller nei. Ok. Så tar det allikevel tre kvarter. Han gir deg livshistorien allikevel. Ja. Det hadde vært litt gøy om du bare hadde gått bort henne og spørt, du... Hvordan har jeg slekt på sønnen din? Bare... Ja, det er du som er pappa Bjørn, ikke sant? Ja. Ja, ja. Og du midtauslekt, ja, ikke sant? Ja. Mine besteforeldre også midtau og kommer fra Ådalen. Hvordan har det seg at vi ikke slekt? For Ådalen jo et sånt der søkk. Det liksom, det nesten VM, det nesten så ille. Ja, altså det hjembrent incest, på en måte, det går I. Ja.
Jeg sikker på at den gangen Ådal var kommune, egen kommune, så ville jeg tro at kommunevåpnet var noen som lå med søstra si mens de brant hjemmebrent. Det tror jeg på en måte, det flagget. Ja, og så har jo dette her helvete sånn der, jeg skulle si denne framework-arten som ved Hønefossbrua. Ja. Av disse her buddeiene som står på hendene i kjolene opp ned, mens mannfolket holder dem i beinene. Ja. Det sånn, hva... Ok. Det sa vår arv. Jeg husker ikke hva det var. De viste det revet til kongen eller noe sånt nå. Jeg husker ikke... Ja, det var ikke noe inherently grovt, tror jeg. Nei. Og det heller ikke så grovt på engelsk. Men det bare ser sånn... Hæ? Hæ? Kommer en turist og ser dette, så det sånn... There is a waterfall right there, but then you have... What is the significance? Oh, yes, you know. Now we shall tell you, yes, you know. Back in the day, there wasn't any fertile soil to plant the potatoes. So what they did is that they had all the women stand on their hands and with their ass in the sky. So then you planted the potatoes into the ass of the women. And then you just had to have them stand like that for a couple of months. Then you had very, very good potatoes later, yes. Yes. jeg prøvde å google Hønefoss bru utsmykking. Jeg fant ikke det, men jeg fant faktisk Hønefoss bru har egen Wikipedia page. Nei faen. Hønefoss bru. Bruviki. nei, det da no.wikipedia.org, selv om Bruviki det finnes sikkert det også. Hønefoss bru, lokalt også kalt Hønefoss brua, bybrua, ja. Og tidligere også nybrua. Jeg tror jeg bare har kalt den bybrua. Ja, samme her. Er både ei veibru med tre kjørefelt, samt fortau i begge retninger, og ei gate med egen husnummerering. Ja, ja, ja. Brua, som en av tre bruer i Hønefoss, løper over Hønefossen, som kan være mektig den dag i dag. Og brua inngår i Riksvei 35. Men det står ikke noe... står ikke noe andre... står ikke noe andre. Men da skal jeg spørre deg om noe. Du, Bjørn. Nå er det lokalkviss om Hønefoss. Å, faen. Hønefoss. Ja, den tror jeg ikke tar, men vær så god. Nei, jeg hadde ikke tatt den. Jeg hadde faktisk ikke tatt den her heller, fordi jeg skal ha det opprinnelig navnet, ikke slang-navnet. Som sagt, Hønefossbrua, bybrua, eller tidligere nybrua, er en av tre bruer i Hønefoss. Hva heter de to andre? Pass. 100% pass. Hva heter de? Det er da, den jeg alltid har kalt Vesternbrua, som da den ved Rema 1000 der. Ja, ja, ja. Heter Overmannssundsbru. Riktig. Og den jeg alltid har kalt Brua ved Rådhuset. Jeg har liksom ikke kalt den noe mer fancy enn det. Nei, nei, det godkjent det. Kvernbergsundsbru. Kvernbergsundsbru? Ja, så det heter tydeligvis, den der svingen der, heter tydeligvis Kvernbergsundsbru. Også kalt Sundbrua, eller Rådhusbrua. Mulig jeg kalt det Rådhusbrua. Brua også, ja. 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 Shit, ass. Den er seg. Var tidligere før ei trebru. Men den som Oi. Står her nå ble bygget i 1941-1942. Visste du at Tyrestrand hadde egen hoppbakke? Nei. Nei. Det var bare sånn bonusinfo. Ja. Det var en kjempegedigen svær trehoppbakke. Trehoppbakke. Som var like ved skolen, og det grunner til hvorfor den ble tatt ned. Ja. For unger skulle klatre inn. Ja. Og da var det lagt det. Ja, vi hadde trehoppbakke på Ringmo nå, jeg vet ikke om den står ennå eller ikke. Var det der du gikk på barneskole? Ja. Pleide å klatre i den. Der var det jo steget sånn opp. Også et yndet sted for smugrøyking når man ble eldre. Den kan jeg se. For der hadde man god sikt for potensielle voksne som skulle komme og si dere får ikke lov til å røyke. Samtidig som man da kunne gjemme røyken, så man liksom ikke kunne bli sett at man røyka. Så det var... Nei, ikke sant. Selv om lukt var aldri en del av
tankegangen da, som man kan si. Nei, man var litt støtt. Man var støtt i huet når man var ung, det kan vel sies. Hvis man ikke ser det, eller hvis ikke du ser meg. Hvis ikke jeg ser deg, så ser ikke du meg. Nei. Da jo selvfølgelig ikke lukt en del av bildet, eller, for du så ikke røyken. Nei. Derfor så lukter du den hvertfall ikke. Gud av meg. Men tingen er, og det holder på å si, det holder vel på en måte i retten, er at hvis det lukter røyk av meg, så kan det ha vært noen andre. Ja, ja, ja. Altså, passiv røyken kan få rett å lukte som en skorstein allikevel. Ja. Så, selv om jeg vil si selv at du merker forskjell på en som har røyka og en som har vært med noen som har røyka. Ja. Jeg vil si det en forskjell der, altså. Absolutt, absolutt. I både styrke og intensitet. Har du en siste mail for den, eller? Har ikke det. Nei. Lurer du på noe, Bjørn? Nei, egentlig ikke. Lurer du på noe? Ja, altså... Åh, dette så tynt, vet du. Vi nærmer jo, eller vi har jo allerede vært der, for så vidt grillsesongen har jo begynt, her og skal fortsatt være her en god stund til. Hvilken sesong? Grillsesongen. Grillsesongen, ja. Grill! Så det har vært mye regning, så det er jo disse tider man griller. Ja. Hvordan skal en pølse nytes? Snakker vi her med god samvittighet, eller med dårlig samvittighet? Ja, siden du byr, ja takk begge deler. Ja. Med god samvittighet, hvor man tenker, la meg ikke være så feit som jeg egentlig er, så har man på en måte en god pølse man spiser med kniv og gaffel. En pølse som er god nok i seg selv, for eksempel Oi, ja, okay. disse chorizoene. Ja, ja. Selv om jeg har litt ekstra på de også. Ja, ja. Det beste er allikevel, kanskje de chorizoene, i brød, så danderer du et tynt lag med sånn der flytende cheddar som du får kjøpt på Rema 1000. Sånn ja, den der pimento-cheddaren? Ja. Åh! I bunn. Så legger du pølsa oppå. Ja. Og så har du ketchup, sennep og noe jeg har oppdaget som er så godt på pølse. Kom infarkt og høy kolesterol. Mayonnaise. Er så jævlig godt på pølse. Så da også en god dose mayonnaise. Det er mulig at du og Jørgen må ha en prat, for han nå er en forkjemper for mayonnaise på både pølse og pizza. Aldri prøvd på pizza. Jeg har prøvd det til pomfri. Det også er veldig godt. Den kan jeg skrive under på. Da er det vel faktisk chili-mayonnaise jeg har spist, men... allikevel, tjukt og fyldig og faen som noe, men deilig. Det er veldig deilig. Veldig deilig. Så det er vel kanskje den ultimate, hvis jeg ikke skal tenke på morgendagen. Hvis jeg ikke skal være redd for å få dårlige nyheter fra legen. Så, ja, ja du, dine blodårer, de er så tette at hvis du fyller på med noe mer nå, så må vi fysisk inn med spade. Ja. Du vet det er et dårlig tegn når du skal til hjerteoperasjon, og legen kommer klar med en pølse, så man kan ha all majonesen og cheddaren som sitter fast i. Nei, jeg ble nesten i kvalm selv. Jeg har sett sånne... Jeg har ikke nok sett det. Sånne tette blodårer, som de bare gjør sånn, og den der gulgrå guttia som kommer ut som bare er... Nei, takk. Nei, takk. Jeg sier meg enig. Ja. Det med pimentoen i bånd, så at den liksom smelter litt ekstra igjen på grunn av varmepølsa. Åh. Jeg skal prøve det, Bjørn. Jeg skal prøve det. Jeg er jævla digg. Jeg er jævla digg. Men jeg prøver også å anbefale mayonnaise. Ja, da skal jeg prøve det også. Jeg har ikke prøvd det selv. Nei, da har du noe å glede deg til. Jeg har alltid vært en ketchup- og bergbys-sennep-type. Ja, jeg er også glad i det. Enten bergbys-sennep, eller litt sånn sterk-sennep. Jeg liker ikke... Ja, litt sånn grovere. Jeg liker ikke den der... Åh, hva heter den igjen da? Den veldig sterke sennepen, den franske. Veldig fin. Ja, nei. Jeg rinder meg ikke hun nå selv, men... vi kan ikke avslutte uten navn på den sennepen. Jo, så det er... Fransk sennep. Og ja, Dijon. Dijon sennep, ja. Den er jeg ikke noe fan av. Nei, den er jeg faktisk ikke noe fin i. Den er jeg faktisk ikke noe fan av generelt. Nei. Jeg liker skikkelig grov, sterk sennep.
eller pølsesennep, en av delene. Nice. Og med den pølsepraten, så smeller det fra Bjørn. Da smeller det fra Bjørn at du har hørt denne episoden med Saft og Svele. Du har faktisk hørt nummer 187, men stemmer det? Er det riktig? Jeg lurer på om det er, faktisk er... kan han at det 188, det må jeg dobbelt sjekke, at ikke jeg har skrevet feil. To sekunder, så skal vi se. YouTube Studio Beta. Loading YouTube Studio. Loader fortsatt YouTube Studio. Til helvete med YouTube Studio. Vi går i Chrome, som ikke programmert. Som min gamle lærer så vakkert sa det om gamle Internet Explorer, programmert på baksiden av et frimerke av en gjeng amerikanske apekatter på fylla. Ja, det funnet seg. Jo, dette 188, ja. Det 188. Så da står det rett og slett feil i description her på Twitch. Fy faen. Oppdaterer det nå fort som ville helvete. Men du har hørt episode 188, snart episode 200, som vi sikkert da kommer til å gjøre noe med når vi på sånn episode 300, kanskje. Send en mail, saftosvele@gmail.com, like oss på facebook.com, så saftosvele, der poster vi nyheter og drittemøkk, det glemte vi i dag, men folk ser noe på allikevel. Ja da. iTunes og Spotify og slikt, bare søk til saftosvele. Discord-kanal har vi, hvis du vil være med der. Og støtt oss gjerne på Patreon, hvis du vil. Spesielt takk til Ghetto Boys, Kåre, Sigurd og Thomas André. Fy faen. Så da har ikke jeg noe mer å si, men Svensen. Jo. Mens Svensen, hvis du tar litt for lenge på penis, hva kommer da? Hva sa du for noe nå? Hvis du tar litt for lenge på penis, hva kommer ut av den da? Sad. Nei, det var en avslutning for historiebøkene, vil jeg si, altså. Det var det. Nå faktisk bygget det opp den selv. Det ikke verst. Neida. Sad der, altså. Sad, ja.